Hallo. Hei. Hyggelig. Kåre. Hei. Sondre. Kåre. Hyggelig. Hei. Magnus. Hyggelig. Hei. Kåre. Gud, nå skal vi jo ha fast litt. Takk for sist. Ruben. Hei. Hyggelig. Kåre. Hyggelig. Hyggelig. Kjekke gutter her, da. Ja. Det ikke bare spillerne som har glemt smøret til i dag. Det bergensere her også, som har glemt litt. Altså, jeg har jo ikke... Jeg prøver å få Kåre dagen. Du er høyt oppe på listen. Altså, bergensere likevel gjør det. Får du keeperen opp hit om ett minutt? Ja. Vi er fire i overtall. Samme område. To touch. Det må gå fortere. Vi må orientere oss, være flinkere til å la hodet gå. Nå er jeg veldig opptatt av ballen, og vi følger den. Det som er når du har ballen, så skal vi være utspredd. Eller så fort som mulig spre oss utover og utnytte området. Når vi jobber for å få tak i ballen, så må vi ha tette avstander. Vi må jobbe med hele tiden, og så... Det nytter ikke å stå og bli forbannet for at du mister ballen, for her skifter ballen eier hele tiden. Så det handler om reaksjon. Hva gjør vi når vi... Han som mister den er som regel oftest å vinne den igjen. Og da må vi bare stupe etter. Og så må vi snakke sammen. Flere må... Vi må bidra med kommunikasjon. Hele veien. Nå skal vi ha fire perioder. På fire minutter. Ulike størrelser. Men vi jobber med det samme. Orientere oss. Og ha kvalitet i passningsspillet. Yes? Alex! Ja, men det er bra, det er bra. Ja. Du fikk fire mot igjen. Kom oss ut derfra! Ja da! Ta vare på den! Nå må vi ut av det området! Kjøp, kom an! Spill, spill! Jeg blæst når det er nå! Bra, Mats! Ja da! Flytter vi ballen! Jeg vinner! Bra! Ja, strålende! Ja, strålende! Kom oss ut derfra! Ja da! Ja, men det er synd! Jobber vi etter! Tre meter ut, ja. Hold det! Den veien vi ser, så har vi kontroll! Ja, det er bra!
Og nå må vi samle oss, Kurt! Vi må vinne den tilbake!